Ist noch geöffnet, ehrlich. Nöfte, 10 minutter herfra. Jeg vet ikke at jeg var bare oppgevaksen med. 10 minutter? Ja, så gikk vi. Så gikk vi ut til jordet i går og snudde. Ja. Feide med det. Ja. Da kommer det en til fra Ådnerom. Ådnerom, de går først her i går, ser du. Ja, men da tar jeg etter en da, så har jeg ikke fått med han. Ja, og bakast er samlet på. Det er de brødre som går med flagge, vet du. Vegne av 17. mai-komiteen får ønske velkommen til årets 17. mai-feiring her på Sinne skole. Første post på programmet det er å takke politiet med Egil Netland for stødig los av 17. mai-toget som vanlig. Han har et nytt tog å rekke, så hvis han skal holde fartsgrensen og rekke toget, så må han få blomster så fort som mulig. Så du bare kom frem hit, Egil. Får du pynte bilen på vei ned.